Jeg heter Hanna Storm. Musikken jeg lager er en liten blend av gammel jazz med litt moderne elementer og veldig følelsesladd emosjonell musikk. Når jeg lager musikk, så lager jeg det. Jeg må kunne relatere meg selv til musikken. Og det er alltid på en måte, det er jo litt typisk å si, men det har på en måte alltid, det startet som en terapi for meg selv, altså at når jeg hadde lyst til å si noe, og at jeg på en måte, det var min måte å uttrykke meg på da, og å kunne si det uten å faktisk, ja. Så jeg lager det jo mye for min egen del, og så er det jo bare en bonus om folk på en måte liker det og kan relatere seg til det. Det er jo egentlig det som, det er hovedmålet. Det har vært veldig fint.